lege. Han kommer og forteller meg at jeg har vært veldig heldig som fortsatt er i livet. Men så fortsetter han setningen med at men du kommer aldri til å kunne gå igjen. Jeg tror ikke det er noen som har trodd at jeg har stått her for 6 år siden. Jeg vet ikke om jeg hadde trodd det selv. Jeg ønsker å være den vanlige mannen i gata. Jeg ønsker å kunne gjøre de tingene som den vanlige mannen i gata kan gjøre. Og dette her blir jo på en måte en sånn bekreftelse eller avkreftelse på om jeg kan være den personen. Jeg sliter med å løfte høyrebeinet. Jeg får det ikke opp. Og så henger stegjernet seg fast i snøen. Så jeg klarer ikke å løfte det opp. Så jeg må løfte det opp med hånda. Og da har jeg ikke krefter til å reise meg opp på det.